Ja, så gutt. Ute og lufter utstyret. Ja. Ja, du er vel mye her, du? Ja, her er jeg ganske, ganske mye, ja. Ja. Dette her er jo regnet for å være et av de beste plassene langs hele Oslofjorden, kan si. Så, ja. Så hit kommer jeg så, så ofte jeg kan, kan si. Ja, kan nok si det da, ja. Ja. Så du har vel, du har fått mye her, du da, kan si. Ja. Ja. Litt er det blitt ja. Gjennom åra, ja. Kan si. Kan nok si det er blitt litt gjennom åra da, ja. Ja. Så litt er det blitt, kan si. Ja. Gjennom... Litt. Litt er det blitt. Ja, gjennom åra. Nå blir det litt nå. Mm. Se der oppe. Er det der den kommer? Å. Oh. Ja. Nei, en reiseradio. Ja. Oi, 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 sånn. Ja, det var det livet. Oi, sånn. Det var fint. Ja. Hiver du den ut igjen? Ja. Det var under minstemålet, det. Jeg får jo mye større enn det der lille der, jeg, vet du. Ja. Jo. Du skulle vært med i forrige uke, du. Da fikk jeg en sånn en svær rusk. Nei. Jo, en sånn en rack, vet du. En rack? Nei. Jo. Med kassettspillere og platespillere og CD og PC og EF og BMW. Alt mulig, vet du. Nei. På ett napp? På ett napp, ja. Ja, det er flott. Ja, det er ganske flott. Ja. Hei, her kommer det min. Nei. Oi. Oi. Nei, jeg ser en flygjern. Det var fint. Ja, det var flott. Ja. Oh, sånn. Det er fint. Det var den. Det var den stille. Ja. Ja. Så du tar vare på det lille der, altså. Ja, de der blir ikke større, de, vet du. Å, herregud, sånn. De går langs odden her, vet du. Så blir det for mange av dem, vet du. Så får de ikke oppvekstvilkår, som det heter. Nei. Nei. De får kanskje ikke nok jern. Nei. Men du, er det sant det de sier om svogeren din? At han tok en sofa her nede? Ja. Hæ? Har du hørt om den, ja? Ja. 12-seteren. Mhm. 15-seteren, ja. 15-seter sofa? Ja, 15-20-seter, ja. Nei. 20-seter? Ja. Det var sånn hjørneløsning, da? Ja, fikk en i sånn hjørne, da. Og er det vel plass til en, ja, 30 stykker, tenker jeg. Største som er tatt her ute. Det må ha vært grusomt tung å dra opp. Ja, det skal jeg love deg, gitt. Det var tungt. Ja. Men da var det vel ikke folk inn? Du, jeg var nede på Kjømme her i fjor. Ja. Da fikk jeg en støvsuger. Akkurat, ja. Ja, ja. Jeg fikk en sånn en... Jeg fikk en sånn nilfisk. På Kjømme. Du var på Kjømme? Ja, jeg skjønner. Jo, han er fin på Kjømme, gitt. Ja. Jeg var på Kjømme for et par år siden, og da fikk jeg en dobbeltseng. En dobbeltseng? Er ikke de freda? Nei, det er bare noen gytinger på går, vet du. Nei, det er. Ja. Oi, hei! Hva er det for noe? Se her! Hva er det for noe? Du har fått noe på kroken! Hva? Du har fått noe på kroken! Har jeg kroken? Nei, se her da! Hva er det for noe? Det er fisk! Hva? Det er noe som de kaller for fisk! Fisk! Nei, nå hiver folk mye dritt i sjøen.